God kveld. Kjekt å se dere. Her er det altså da fem forskere som skal fortelle om forskningen sin. Og så er det alle dere, forskningsvennene. Dette kan bli en strålende kveld. Og synes jeg at timingen av åpningen av Norge var helt fantastisk. For det betyr at vi kunne fylle på her. Nå er det sikkert mange som har festet i helgen og jublet og gledet seg over åpningen. Jeg synes at vi skal koste på oss en applaus her i kveld også, for dugnaden og for vaksinen. Det er, dette skal være en kunnskapsfest. Her får vi anledning til å lære om det nyeste som foregår på forskningsfronten i vårt distrikt, og det er kjempemye spennende. Jeg tenker noen ganger på at jeg har vært med på disse forskerstand-upene helt siden de startet for gyselig mange år siden. Og jeg ønsker jeg husket alt av det som ble sagt. For hvis jeg hadde husket det, så hadde jeg vært som et leksikon. Men jeg er dessverre ikke det. Men jeg har, det liksom, du fester seg litt i bakhodet, så det er utrolig hva jeg kan hoste opp når jeg er nødt. Og det hender jo. Men i alle fall er forskningsdagene en veldig fin anledning for alle til å holde seg oppdatert. Og så er det forskerne da. Det er klare regler for hvordan dette skal foregå. Hver forsker har et kvarter til rådighet. Det er ikke så mye når en har et sånt kjempedigert forskningsfelt, men det er en av utfordringene. Og så er det ikke anledning til å bruke tekniske hjelpemidler, da tenker vi på PowerPoint og sånn, men det lover å ha med seg rekvisitter. Det har vært mye rart på scenen her, blant annet så har det vært sånn hjemmesnekret molekyler. I går var det en frakk med masse bilder på. Noen har hatt med seg gitar og sunge. Jeg er veldig spent på om det er noen som har med seg noe kjekt til oss i dag. Og så er det ikke anledning for dere til å stille spørsmål underveis, og heller ikke etterpå. Det er kanskje litt urettferdig, men det er på en måte en demokratisk måte å gjøre det på. Og så er det jo mange som skal snakke, så hvis det kommer spørsmål etterpå, så ville vi jo holde på til i morgen tidlig. Og så vil dere som snakker få et lite varsel når det er 3 minutter igjen. Og så er det sånn at når du skal stå her oppe som forsker, så er det alltid kjekkest og mest inspirerende når du føler deg godt mottatt. Sånn at vi prøver å gjøre det sånn her, hvis vi husker det, at alle forskerne de får en applaus på vei opp, og så får de applaus etterpå. Og så pleier vi å øve. Så nå skal vi øve. Kom igjen, hør! Jeg tror at dette kommer til å inspirere dem veldig. Og så har jeg en liten praktisk opplysning, og det går på bestilling av noe å drikke, for eksempel. Dere som har QR-koder på bordene deres, dere kan bestille underveis. Dere som ikke har QR-koder på bordene deres, dere må vente til pausen. Og det er etter de 3 første stand-upene er ferdig. I kveld er det 5 forskere som skal dele kunnskapen sin med oss, om veldig ulike temaer. Det er biokjemi, det er kjernekrefter, det er demokratibygging, kulturutveksling og arkeologi. Og først ut i kveld er Live Egeland Eidem, doktorgradsstipendiat ved Universitetssykehuset, og hennes forskningsfelt er biokjemi, og nærmere bestemt fatig ved autoimmune sykdommer. Egentlig så burde hun komme til slutt, for det hun skal prøve på, det er å vise for oss hva som skjer når hun skal forklare hva hun holder på med på en, til sånne som er til stede sammen med henne på en sen lørdagskveld. Så da kan dere jo tenke dere sånne litt, ja. Ta godt imot nå, så må vi høre hva som skjer. Takk for det. Det jeg vil at dere skal se for dere, det er altså litt sånn halvsein lørdagskveld. Ikke helt de seneste timene der du er på en måte pære på en sving, men den der liksom den gode duren som du kan få da. Det er jo sånn at du ofte treffer litt nye folk.
hvert fall nå som de har åpnet opp, så er det muligheter for det. Og da er det vel alle har fått det spørsmålet. Ja, hva er det du holder på med da? Så det dere nå skal få se, det er en mer eller mindre tenkt utgave av en mer eller mindre vellykket sånn en samtale. Og så, du sa jo at det ikke er anledning til å komme med spørsmål, men dere kan bare sende en e-post hvis dere har lyst til å ha de her spørsmålene og svarene, sånn at dere kan øve dere litt, for dere er kanskje litt rustne nå så etter nedstengingen. Ok. Hei, jeg heter Mathias. Hyggelig. Liv heter jeg. Ja, hva er det du holder på med for tida? Fatigue. Ja, du jobber i Statens vegvesen. Sånn med bruer og sånn tretthetsbrudd og sånt. Du, jeg har noen sånn sinnssyke hål rett foran huset mitt der jeg bor. Kan dere komme og fikse det? Ja, hekkens vegvesen. Nei, du, det er ikke vegvesen jeg jobber i. Det er mer sånn fatigue i kroppen. Åja, ME, ja! Nei, ikke ME. Men det er fatigue i tillegg til andre sykdommer, sånn som autoimmune sykdommer, eller for eksempel krefter. For det som er greia med fatigue, det er at du er utrolig sliten og trøtte, men så nytter det ikke å hvile det vekk. Du kan ikke bare ta noen piller, og så er det vekke. Så hvis du, sånn som du føler deg dagen derpå, det er ikke fatigue. Åja, ok, så i morgen kommer ikke jeg til å ha fatigue, jeg er bare litt sånn pjusk. Det stemmer. For i tillegg så fatigue, det er noe du har over tid. Og vi tror at det blir generert i hjernen, at det kommer oppant herfra. Men så finnes det ikke noen sånn gode måter å måle fatigue i kroppen på. Så vi har lyst til å finne en mer objektiv måte til å måle dette her på. Ok, ja. Spennende. Ja, jeg synes det. Og jeg har da pasienter som er delt inn i høy fatigue og i låg fatigue. Og det er målt med FVAS. At det var. FVAS, Fatigue Visual Analog Scale. Og det er stort sett egentlig et linjestykke. Og så pasienten, den setter en strek alt etter hvor mye fatigue den føler at den har. Så desto nærmere høyre, desto mer fatigue har da pasienten. Ok, ja. Ja, har du store grupper da, rundt deg, eller noe sånt? Ja, jeg har egentlig greie grupper, og det er flere PhD-studenter der. Og noen av de har faktisk brukt hele sin studietid på å jobbe med ett protein. Åja, ok, ja, så det er proteiner du skal jobbe med. Ja, ja, hva er ditt protein da? Alle. Alle? Hvor mange da? Cirka 1000 i prøvene mine. Ok, hva slags prøver er det du har da? Nei, du, jeg tenkte egentlig å jobbe litt med sånn urinprøver fra fisk. Urinprøver fra fisk? Nei, jeg bare tuller. Altså, det er jo hjernen vi tror fatigen kommer fra. Så det er altså i spinalvæsken vi skal jobbe med da. Spinalvæske, hadde det ikke vært lettere med blodprøve eller noe sånt da? Er det ikke sinnssykt vondt å få ut denne spinalvæsken? Altså, det kan være ubehagelig. Det er jo mer ubehagelig enn for eksempel en spyttprøve eller en blodprøve. Men jeg tror i hvert fall at det er lettere å få tag i en urinprøve fra fisk da. Ok, ja. Men hvordan er det du skal finne ut av det her? For du har proteiner, ikke sant, du skulle ha? Ja. Ok, ja, hva... Du har liksom denne spinalvæsken, og så hvordan skal du finne ut hva proteiner er i? Da har jeg et instrument som heter et massespektrometer. Og den måler alle proteiner som er i prøven, og så kan vi ta og sammenligne de med høy og låg fatigue og se om det er noen forskjell. Ok, ja, så da tar du bare den prøven og putter på inn i maskinen. Nei, det er ikke så lett. For det proteiner de varierer veldig mye i størrelse. Så du kan ikke bare putte dem på inn i denne instrumentet. Du må ta og dele det opp først til noe som heter peptid, som egentlig er bare mindre biter av proteinen. Da. Og da må du ha en molekylær saks som heter enzymer. Og det enzymet jeg bruker, det heter trypsin. Og det har faktisk alle i magen.
Og et annet sånn et enzym som klipper opp proteiner, det papain, og det finner du for eksempel i papaya og i kiwi og ananas. Og det derfor du aldri må ha pyntet det på geléen. For da spiser de enzymene, det spiser opp gelatinen i geléen, og så får du fruktsuppe, og det ikke akkurat det du vil ha når du skal ha gelé. Men uansett, det var ikke det jeg skulle snakke om da. Det som er greia, at når du da har kuttet opp i peptid, og så da kan det her instrumentet, det kan lese av hva slags peptider som i prøven. Og så kan vi gå tilbake og se, ok, det peptidet hører til det proteinet, det peptidet hører til det proteinet. Og så finner vi da ut av hva slags proteiner det mer og mindre av i de forskjellige prøvene. Ok, ser du, du har da en prøve med masse molekyler i, og så deler du det opp i mindre beter. Og så synes du det var lurt. Ja, jeg synes egentlig det, for da får du jo resultaten ut, og så får du sett hva som er forskjellen på de forskjellige pasientene da. Men du har jo ikke så mange prøver da, siden du liksom, det er jo litt grann av jobb med dette her. Planen er jo å ha så mye prøver som mulig, for du vil jo veldig gjerne ha resultat du kan stole på. Og i tillegg så har jeg da pasienter fra flere ulike sykdommer. Hvor mange sykdommer er det du har da? Jeg har jo ikke så fryktelig mange sykdommer, men de gruppene jeg har, det er sånn 3-4 stykk. Ok, men så du har en sykdom eller noe som er vanskelig å oppdage, i prøve som er vanskelig å få ut, og så er det sinnssykt med molekyler i de her prøvene, og det lager du enda mer av, og så har du 3-4 sykdomsgrupper. Du gjør det ikke så lett for deg selv, gjør du det? Nei, men det er jo det med å ha troverdig resultat, og ha noe som du kan stole på da. Og at du kan se at det stemmer. Liksom. Det er ikke bare i den sykdommen, men det er i mange sykdommer. Det er på tvers av sykdommer. Ok, ja. Ja, har du funnet noe gøy da? Ja, jeg har egentlig det. For det kan se ut til at det er forskjell på noen få proteiner i de med høy, og de med låg fatig. Ja, men da er jo publisering i Nature neste, da! Ikke helt ennå. For vi har fått et ny utgave av det massespektrometeret på labben. Så nå kjører jeg alle prøvene på ny! Og så da, Nature må nok vente litt, for vi har en ny metode vi gjør nå. Der vi bare blander alle prøvene før vi da tør å sette det på instrumentet. Blande prøvene. Nei, men hvordan vet du hvorfor en protein hører til hvorfor en prøve? Vi har merket de. Og ja, du putter en sånn post-it-lapp på det sånn med forskjellige farger, sånn at jeg bare håper at det henger fast. Ja, nesten. Vi har sånn molekylær farge, og så før vi har blandet prøvene, da tilsetter vi den fargen til hver prøve, så lar vi de bare stå og godgjøre seg litt, så venter du litt, og så blander du de. Putter de på instrumentet, og når du får ut de resultatene, da får du opp fine topper, som er på en måte en spesiell farge, for hvert protein i hver enkelt prøve. Så da er det veldig lett å kjenne igjen hvorfor en prøve som hadde det proteinet. Ok, ja, det tar sikkert ikke lang tid det. Hva, har du tenkt å bli ferdig på tid, eller? Ja, jeg har jo ikke... Jeg har ikke midler til mer enn det, da. Så jeg må nesten bli ferdig på de 3 årene jeg har fått. Ok, ja, da... Jeg må nesten gå, jeg nå. Altså, men du får lykke til med ME og proteinet ditt. Ja, jo. Takk for meg. Jeg vet nesten ikke hvem jeg skal takke, om jeg skal takke Live eller Mathias for alle de smarte spørsmålene sine. Vi fikk i hvert fall vite mye på grunn av han fyren der. Nå fikk Live med seg en liten oppmerksomhet fra forskningsdagene. Det er et årskort til alle museene i Stavanger og Sandnes.
Og et årskort det betyr at jeg egentlig kan gå på museum hver eneste dag et helt år. De kan ikke bare bruke det en gang, bare så de vet det, de som får dette. Nå vet ikke jeg om neste mann ut også har truffet Mathias. Det hadde kanskje hjulpet for Anders Strandberg, som er en av landets fremste kjerneforskere. Han skal nok også snakke om noe som vi ikke forstår. Så vi får se hvordan det går. Han er professor i teoretisk fysikk ved universitetet, og han forsker på teoretisk partikkelfysikk, Big Bang-kosmologi og gravitasjonsbølger. Og det han skal dele med oss i kveld, det er ganske enkelt kunnskap om hvordan gravitasjonsbølger kan bidra til forståelsen av fundamentale naturlover. Ekstreme kjernekrefter er titel på stand-upen hans. Vi er kjempespent. Vær så god, Anders. Takk for det. Hej med jer. Hvor er det hyggeligt, at man kan tale til folk, uden at skulle gøre det via Zoom. Så har man også anledning til at tage bukser på. Det er jo fint. Det synes fruen godt om. Mit navn er altså Anders Strandberg, og jeg er professor i teoretisk fysik. Og jeg skal med det samme undskylde min sydnorske accent. Den er fortsat, som den er, og det kan ikke laves om. Beklager. Jeg skal sige noget om ekstreme kernekræfter. Og for en fysiker, der er kernekræfter ikke kernekraft, men det er de kræfter, der foregår inde i atomer, inde i atomkerner. Men før jeg taler om det, så skal jeg tale lidt om faser og faseovergange. Og så har jeg taget en prop med. Det er en prop. Det er et glas med vand. Vand på dansk. Vand på norsk. Det er sådan, at der er et stof, som hedder H2O eller vand. Og når vand er vand, så er det altså vand på væskeform, eller i det, vi kalder væskefase. Men vand har også andre faser. Man kunne for eksempel køle det ned til 0 grader. Så bliver det til sådan noget hårdt noget. Det bliver vand i fast form, eller fast fase, eller is. Og man kan også varme det op til sådan en crazy temperatur på 100 grader. Så bliver det til en anden fase. Det bliver gasfase, eller vanddamp. Så vand har forskellige faser, alt afhængig af temperatur. Og de egenskaber, som det har i de forskellige faser, at det har forskellige faser, og de egenskaber, de forskellige faser har, siger en masse om, hvordan det er opbygget på fundamentalt niveau. Når man går fra en fase til en anden fase, for eksempel hvis man koger vand, så har vi altså det, vi kalder for en faseovergang, og hvor disse faseovergange er, og deres egenskaber siger også noget om stoffet. Så for eksempel er der en stærk faseovergang mellem vand og vanddamp. Når man koger vand, så opstår der sådan nogle bobler af vanddamp inde i vandet. Og disse vanddampbobler, de vokser så, og så smelter de sammen, og så bliver alt vandet til damp. Nej, det gør de ikke, fordi boblerne går til overfladen, fordi der er tyngdekraft, men havde der ikke været tyngdekraft, så havde der været bobler alle vegne i vandet, som havde udvidet sig og var smeltet sammen, og så var vandet blevet til vanddamp. Det var faser. Nu kommer vi til kernekræfterne. Se, stof består jo af atomer, og atomer består af elektroner, som går rundt om en kerne. Kernen er meget tæt, og den består af partikler, som hedder protoner og neutroner. Og inde i protoner og neutroner findes partikler, som hedder kvarker. Og hvordan ved vi det? Jo, det ved vi, fordi nede på CERN har man bygget et instrument, som kan kollidere disse protoner med hinanden ved lysets hastighed, og så kan man måle, hvad der kommer ud i den anden ende, og når man analyserer disse produkter af disse kollisioner, så ser man, at der må være kvarker og noget, der hedder gluoner inde i protoner og neutroner. Vi som er teoretikere, vi har en beskrivelse af kvarker og gluoner. Det hedder kvantekromodynamik, eller QCD, som altså er, hvad skal vi sige, teorien eller modellen eller beskrivelsen af kvarker. Og QCD kan man regne ud, den har forskellige faser. Den ene fase er den fase, hvor kvarker sidder sammen i tre, sammen inde i partikler. Og det er for eksempel en proton. En proton består af tre kvarker. En neutron
består også af tre kvarker, men det er nogle andre kvarker. Så der findes altså en fase, den sådan ved vanlige temperaturer og tætheder. Der er kvarker, de sidder inde i disse protoner og neutroner, som sidder inde i atomerne. Men vi kan også regne ud, at der er andre faser. Der er en fase ved meget høj temperatur, hvor disse protoner og neutroner smelter, og disse kvarker i stedet for opfører sig mere som en væske. Der findes også en fase, mener vi, ved meget høj tæthed, hvor disse protoner og neutroner trykkes sammen, så de igen bliver mast sammen til en suppe af kvarker. Og vi vil meget gerne vide, om disse forudsigelser er korrekte. Vi vil gerne vide, om der findes disse faser i naturen, den høj temperaturfasen og høj trykfasen. Og hvordan gør vi så det? Jo, det med temperatur. Det er sådan, at temperatur, det er ikke noget, en partikel kan have. Man kan ikke have en partikel med en temperatur. Temperatur er noget, som mange partikler har sammen. Det er et statistisk fænomen. Det er man skal have en helt klump af partikler, hvis man skal have en temperatur. Så for at få en høj temperatur, så må vi for det første have meget energi, og så må vi have mange partikler samtidig. Så nede på CERN, der kolliderer man ikke bare protoner med protoner, man kolliderer også store atomkerner, for eksempel bly eller guld, med hinanden. Og de har så 200, 300, 400 protoner og neutroner, som kolliderer med hinanden, og det skulle være nok til, at man kan få en temperatur, som er høj nok, hvis man kolliderer dem med tilstrækkelig høj energi. Og de temperaturer, vi taler om, det er noget med 1000 milliarder grader Celsius. Sådan noget. Ja. Og det gør folk, og det har man gjort. Og vi kolliderer dem, og vi ser, ikke direkte, men vi kan måle, at ganske rigtigt, vi kan måle egenskaberne i en brøkdel af et sekund. Har der været et stof i termisk ligevægt ved en høj temperatur, som har de egenskaber af denne her kvarkvæske eller kvarkgluonplasma. Og det har vi målt, og nu måler vi det mere, og vi vil gerne kende egenskaberne, og vi vil gerne vide, hvordan faseovergangen derfra til protoner og neutroner opfører sig. Det var den ene fase, den anden fase. Den tredje fase var den ved høj tæthed. Og det er lidt mere vanskeligt, for den tæthed, vi er interesseret i, er så høj, at vi kan ikke reproducere den på jorden. Så hvad gør vi så? Vi må se ud i universet og se, om vi kan finde et sted, som er tæt nok. Nu er det sådan, at hvis man har en tilstrækkelig stor stjerne, som eksploderer som en supernova, så efterlader den en lille kerne på 10-20 km i diameter, som er ekstremt tæt. Det er faktisk kun neutroner. Så det er faktisk en stor atomkerne. Mm-hmm. Den har en massetæthed, som er sådan, det kan man ikke forestille sig, men hvis man tager en kubikcentimeter, så vejer den 100 millioner tons. Okay? Håbløst tal, men altså det, ja, okay, det er tæt. Ja? Så det er den type tæthed, vi er interesseret i. Og så har man, at den er så 10 kilometer stor, den er så tæt som 10 millioner tons per kubikcentimeter, og så roterer de 100 gange i sekundet. Ja? Okay. Nu er det sådan, at vi vil gerne vide, om måske helt inde i midten, om det ikke er neutroner, men i stedet for denne fase, denne kvarkmassefase inde i midten. Og hvordan gør vi det? Jo, vi ved, at forskellige faser har forskellige fysiske egenskaber, mekaniske egenskaber. Så vi kan se forskel på, om det er neutroner eller kvarker. Hvis man for eksempel slår på den, og så vibrerer den, så vibrerer den forskelligt afhængig af, om det er kvarker eller neutroner. Så hvis nu man kunne kollidere to neutronstjerner med hinanden, så ville man kunne se, når de så smelter sammen og roterer og vibrerer, vil man kunne måle, om det er kvarker inde i kvarkstoffasen inde i midten, eller neutronerfasen. Det er ikke så let at kollidere neutronstjerner, men heldigvis er det sådan, at universet er stort nok til, at en gang imellem, så er der tilfældigvis to neutronstjerner, som smelter sammen.
man skal vente længe og se langt bort. Det er sådan 1 milliard lysår væk. Men det viser sig, at det signal, man kan måle fra neutronstjerner, som smelter sammen, er i tillæg til lys, det der hedder gravitationsbølger. Og det er altså bølger i tyngdekraftfeltet. Og det har vi været i stand til at måle siden 2015. Så opgaven er altså at se ud i himlen, måle gravitationsbølger, og så se, er det neutronstjerner? Hvordan vibrerer de? Er der kvarkstof inde i midten? Vi er en gruppe ved Universitetet i Stavanger. Vi er 16-18 stykker, fastansatte og postdocs og stipendiater, som på den ene side regner på, hvad er disse faser? Hvor skal de være i kvantekromodynamik? For at vide, hvor skal vi se efter dem? Kun fundet en, måske to, af disse neutronstjerne-kollisioner. Forløbig er det ikke helt oplagt, om det er neutroner, eller det er kvarker. Men vi satser på måske at finde en til, to til, de til. Og når så vi har løst det problem, så vender vi tilbage og fortæller jer svaret. Tak skal I have. Dette må vi vel kalle eventyr for voksne. Det dere ikke vet, det var at det nå stod Anders her og så liksom lagt en gjenfortelling. Sånn at på slutten av kvelden så skal jeg peke på en av dere, så skal dere komme opp og fortelle hva han forklarte. Tusen takk. Her kan sikkert også Mathias kunne bidra, vil jeg tro. Men et kvantesprang. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Helt fint, ok. For vi skal fra Anders til å høre om teater på landsbygda i Zimbabwe. Det må vel kunne kalles et kvantesprang. Vibeke Glørstad er første lektor ved VID Vitenskapelig Høyskole. Og det vi skal dele med oss i kveld, det er hvordan teater kan være et verktøy for demokratibygging, og hvordan det kan bidra til å øke den demokratiske deltakelsen på landsbygda i Zimbabwe. Vibeke, are you there? I'm here. Ja, vær så god. Tusen takk. Hører dere meg? Ja. Flott. Da skal dere med en ganske lang reise ned til vakre Zimbabwe i det sørlige Afrika. Det grenser mot Mosambik i øst, og Botswana i vest, og Sør-Afrika i sør. Zimbabwe har hatt en ganske krevende politisk historie. Det fikk sin uavhengighet i 1980, hvor det hvite koloniregimet overlot makten til det svarte i Zimbabwe. Men samtidig så har det vært store politiske kriser, vil jeg si. Det har vært store politiske kriser ved at myndighetene i nord i Zimbabwe angrep befolkningen i sør i Zimbabwe. I myndighetene i nord i Zimbabwe satte på Shona-befolkningen, og myndighetene i sør er knyttet til Ndebele-befolkningen. Så det er på en måte etiske konflikter som ligger til grunn for utfordringene fortsatt i Zimbabwe. Rett etter at Mugabe fikk makten i 1980, så begynte han å massakrere befolkninger sør i Zimbabwe, i Bulawayo for eksempel. Han var redd for Ndebele-befolkningen som befant seg der. Og det er fortsatt en ganske lang historie av politisk vold og forfølgelse av journalister. Helt fram til nå så er for eksempel Human Rights Watch kritiserer hvordan regimet fengsler journalister og andre opponenter. Men teatret har ikke vært stille om denne prosessen. De har faktisk snakket ganske høyt om den politiske undertrykkingen som har foregått, men de har måttet være forsiktige. Så helt fra 1980
så begynte grasrotteater, gateteater, både i sør og nord i Zimbabwe, og prøve å fortelle hvordan de hadde det i forhold til hvordan det politiske regimet hadde det, beskrev situasjonen. For da fantes det ikke masse medier, da fantes det ikke frie medier, da fantes det kanskje bare en statskanal, en TV-kanal, som ikke var hadde den friheten vi tenker på i dag som frie massemedier. Så selv om nå, i 2021, så er faktisk Zimbabwe krevet, eller preget av ganske alvorlige politiske konflikter. Men så er det noen positive ting som har skjedd. I 2013 så klarte de endelig å lage en ny grunnlov, hvor de klarte å implementere menneskerettighetene, hele The Bill of Human Rights, hele menneskerettighetserklæringen var laget inne i kapittel 4.2 i grunnloven. Det betyr at alle er frie, alle har et likeverd, alle har en likhet for loven, alle har menneskerettigheter, alle har sivile rettigheter, alle har rett til å snakke opp for sine ytringer. Men det som skjedde når denne prosessen med å skape en ny grunnlov foregikk i mellom 2009 og 2013, så var det sånn at befolkningen på landsbygda, de klarte ikke å, de fikk ikke informasjon om det som skjedde. De visste ikke om det, deres egne menneskerettigheter. Og fortsatt så kjenner ikke de til sine egne menneskerettigheter i forhold til grunnloven. De kjenner ikke til det vi kaller constitutional awareness. De kjenner, ok, vi har en grunnlov, men vi forstår ikke hva grunnloven betyr i praksis. Vi forstår ikke dette med konstitusjonalisme. Så derfor så finnes det en fantastisk teatergruppe som heter Victory, sør i Bulawayo i Zimbabwe. Blant mange andre flotte teatergrupper som har bestemt seg for å forske på hvordan kan vi på en måte bevisstgjøre befolkningen på landsbygda, hva vi kan gjøre med denne mangelen på informasjon og mangelen på at folk ikke kjenner sine menneskerettigheter. Hvordan gjør du det når landskapet er ekstremt polarisert? Det politiske landskapet er enten mellom SAPU og MDC, som er liksom de to politiske partiene, og befolkningen blir på en måte fortalt til å fortelle at ok, dere må stemme for grunnloven på denne måten, men de får ikke noe mer informasjon om hva grunnloven betyr for dem. Så de eier ikke begrepet konstitusjonalisme, de kjenner ikke den friheten det betyr å vite at man har menneskeretter som man kan snakke med hverandre om. Så derfor så dro en teatergruppe som heter Victory fra Bulawayo, de lagde et program sør i Gwanda i Zimbabwe, hvor de lager et teaterstykke med sine skuespillere som beskrev menneskerettighetene, som er kapittel 4.2 i den zimbabwiske konstitusjonen, og liksom linea opp alle rettighetene, alle er like for loven, alle har sivile og politiske rettigheter, alle har rett til utdanning og økonomi. Og så reiser de med dette teaterstykket ut i, på landsbygda, ut i landsbyene, både på wards- og village-nivå, og prøvde å få befolkningen til å bli bevisst og komfortabel med sine menneskerettigheter. Men det som skjedde til å begynne med, det var det at myndighetene, både kommunepolitikerne og høvdingene, for det er liksom to nivåer av politisk kontroll i Zimbabwe, det er både det administrative nivået, og så er det det politiske nivået, og så er det det tradisjonelle nivået med høvdinger og kroll leaders. Og til å begynne med, så tok de med dette teaterstykket inn i befolkningen. De lagde det vi kaller konstitusjonskaféer, hvor de inviterte befolkningen til å snakke om det stykket de spilte foran dem i forhold til hvilke rettigheter de hadde. Befolkningen, noen var helt sjokkert over å vite at de faktisk hadde disse rettighetene. Og samtidig så hadde de etablert kontakter med menneskerettighetsorganisasjoner. De hadde laget referral lines, de hadde lagt på en måte direkte linjer til menneskerettighetsorganisasjoner som var til stede, og så kunne ta befolkningens bekymringer videre i forhold til å kunne svare på de utfordringer de hadde møtt i forhold til de menneskerettighetsbruddene de erfarte.
Til begynne med så var det sånn at politikerne okkuperte det rommet som teaterfolket hadde. De likte ikke at teaterfolket kom og på en måte tok plassen deres, så de prøvde å kooptere, de prøvde liksom å ta rommet. Men teaterfolket var såpass sterke at de klarte å inkludere befolkningen på et annet nivå, på et mer grunnleggende nivå, i forhold til disse samtalene om hva er mine rettigheter i forhold til min grunnlov. Og det som skjedde var det at etter hvert så ble både høvdingene og de lokalsamfunnslederne, politikerne, rådmennene, de aksepterte denne måten å snakke om menneskerettigheter på. De hadde ikke godtatt det hvis det var et politisk innspill, og derfor så sier denne teatergruppa at vi ønsker ikke å snakke om politikk, fordi politikken har blitt så polarisert at folk er rett og slett redde. De vet ikke hvilken side de skal snakke. Skal vi stemme på SAPU? Skal vi stemme på SANU? Skal vi stemme på MDC? Ikke sant? Hele det offentlige rommet har blitt veldig polarisert. Så derfor så tenker de at menneskerettigheter er et godt argument i forhold til å snakke videre om frigjøring og levekår. Så det ble ganske gode diskusjoner, men det som skjedde var at kvinner og ungdom ikke torde å åpne munnen sin foran høvdingene og de tradisjonelle lederne i disse møtene. De ble stille. De torde ikke å åpne munnen sin. Så det betyr at teatergruppa har et nytt prosjekt i forhold til dette med å skape motkulturelle offentligheter. Det betyr å skape offentligheter som også kvinner og ungdom kan eie, slik at de også kan delta i den offentligheten som finnes på nåværende tidspunkt, slik den eksisterer i media og i de vanlige diskursene. Så det som har skjedd er jo det er en demokratibygning fordi at flere stemmer ble hørt inne i offentligheten, og det ble en form for motkulturell offentlighet som ga folk nye håp og nye veier for å bygge lokalsamfunn og menneskerettigheter. Så på den måten så har teatergruppa klart å manøvrere seg mellom veldig sterke polariserte posisjoner og muligheten til å gi en stemme til de som var de mest stille, de som var de mest undertrykte. Dette er en veldig sånn litt... vi kunne snakke veldig mye mer om det. Men det som er det spennende er det at da tok også de lokale politiske lederne og høvdingene, de tok denne ideen om å utdanne folk til å snakke om menneskerettigheter foran publikum, foran medborgerne i community. De tok denne rettigheten til også å skape sine egne små kampanjer, hvor du utdanner egne innbyggere i en dramakontekst til å snakke om menneskerettigheter foran andre innbyggere i andre landsbyer. Så på den måten så fikk større deler av befolkningen kunnskap om sine egne menneskerettigheter i Zimbabwe. Og det er et fascinerende prosjekt. Det er støttet av ulike politiske interesser, men de har faktisk gjort noen ting, de har gjort noe viktig. Og mange krefter og posisjoner kan bygges videre derfra. Så det betyr at Zimbabwe, som ligger sånn, som nå 138 på demokratiindeksen, som har 188 i bunn, tror jeg, ikke sant? De ligger kjempelavt på demokratiindeksen, de ligger kjempelavt på korrupsjonsindeksen, de ligger kjempelavt på Human Development Index, men denne måten å bruke teater som en måte å snakke til folk på en lik linje, er med å gi dem et språk for å kunne uttrykke sine interesser og sine behov for en mer positiv fremtid og en mer rettferdig en mer rettferdig levesituasjon. Jeg tenker kanskje jeg skal stoppe der. Jeg hadde laget masse fortellinger om vakre Zimbabwe og
så skulle jeg ha musik, for det var kjempefint afrikansk musik, og så skulle jeg ha bilder, men det får være til næste gang. Men jeg har bare lyst til å si det at dette jo ikke bare aktuelt for Zimbabwe, dette aktuelt for Sandnes, Stavanger. Det mange grupper som ikke har eierskap til sine egne menneskerettigheter, som fortsatt fungerer, som ikke har den utløp eller den muligheten for å snakke, som andre mennesker har, for eksempel personer med utviklingshemming. Men så er det slik at de også har sine egne teatergrupper her i Sandnes og i Stavanger, og vernepleierutdanninga og master i medborgerskap i Sandnes. Vi jobber med at disse stemmene også skal komme fram gjennom også teater som en formidlingsarena. Takk. Tusen takk til deg. Ja, jammen var det et kvantesprang, og det var et kvantesprang til en spennende fortelling om teater i Zimbabwe som kan overføres til hvor det skulle være. Da det et kvarters pause, og så har vi to stand-upper igjen etter pausen. Et kvarter.
Hei igjen! Det jo så kjekt å kunne være sammen igjen og snakke med folk og drikke vin og øl eller hva annet det måtte være og ha en kveld på byen. Og så jo ekstra kjekt når dere kan gå hjem og føle at i tillegg til å ha snakket med gode venner, så har dere faktisk lært noe. Neste forsker ut Benedikt Jager. Han professor ved Universitetet i Stavanger. Og han skal presentere arbeid fra et forskningsprogram innen nordiske og germanske studier. Han skal fortelle oss om den protestantiske presten Alfred Otto Schwedes sin kulturmisjon. Og den misjonen, den bestod i å pushe skandinavisk litteratur bak jernteppet. Jeg håper han hadde stor suksess med misjonen sin. Vær så god. Takk. Ja. Ja, vi får ikke ha PowerPoint, men vi får ha med objekter. Og jeg en så gammeldags mann at jeg fortsatt skriver monografier. Det skal man ikke lenger gjøre i vår bransje, men jeg gjør det fortsatt. Her det altså en bok. Dere må ikke være redd for at dere skal kjøpe den. Den på tysk, så den fullstendig uleselig. Så du har røpt allerede nå. Alfred Otto Schwede, han var prest. Han ble født i 1915, altså i Kaiserriket, og døde i 1987 i DDR. Og temaet til forskningsdagene jo fred og konflikt. Og da ser dere at han på en måte passer veldig godt inn i det, ettersom å være prest i DDR, det var veldig konfliktfylt. Under stalinismen ble altså kirkene, kirkefolk, prestene ble åpent forfulgt, og når de oppdaget at de ikke kan rive ut religionen med roten, så forsøkte de i alle fall å minimere innflytelsen til kirkene. Men kirkene, og framfor alt den protestantiske kirken, fanns i DDR. Men så sent som i 1976 var det altså tilfelle at en prest tente på seg selv på torget i Halle og drepte seg. Altså et offentlig selvmord i protest mot myndighetene. Fra sånne høydramatiske ting var Alfred Otto Schwede langt vekk. Han var en veldig mild mann. Han studerte altså teologi i Leipzig på 30-tallet. Men han studerte også nordisk språk og litteratur. Og han var svært begeistret for det nordiske. Og han var, og det passer helt utmerket, oppdaget det akkurat i dag, ettersom hvilken dag det i dag? Takk, ja. Og det i Hieronymus-dagen. Og Hieronymus skyddshelgen til oversetterne og bibliotekarene. Derfor deles i dag ut Rosetta-prisen, Bastian-prisen i Oslo. Og oversetterne jo utrolig viktige. Og Alfred Otto Schwede var oversetter. Han oversatte, og nå, altså han var mønstereksempelet for den protestantiske arbeidsetikken. Han var en forferdelig arbeidshest. Han oversatte i løpet av, ja, i underkant av 30 år, 60 romaner fra nordiske språk, og til dels svært omfangsrike og svært vanskelige romaner. Så oversatte han for eksempel Veino Linnas Ukjent soldat til tysk. Og det vanskelig, også kulturpolitisk vanskelig, en roman som skildrer krigen mot Sovjetunionen. Det vanskelig. Nesten 60 romaner oversatte han. Hovedspråk var svensk. Men han var også forfatter. Han debuterte i 1953, og nå, det ikke til å tro, med en biografisk roman om Lars Levi Lestadius. Altså, samme profeten var hans store idol. Han skrev flere romaner om Lestadius og kretsen rundt Lestadius. Og der har vi allerede egentlig oppskriften for mye han publiserte. Han var veldig opptatt av Nordeuropa, av
Nordkalotten, altså Nord-Sverige, Lappland, og han var opptatt av religiøse lederskikkelser. Og der jobbet han seg gjennom. Altså, han skrev flere bøker om Lestadius, han skrev en bok om hans egede, Grønland-misjonæren, han skrev om Nathan Söderblom, han skrev om familien til Søren Kirkegård, og så videre, og så videre. Og han skrev for eksempel også en bok om Lars Hetta. Ja, hvem er nå det? Hetta, det har vi hørt. Lars Hetta er lillebroren til Aslak Hetta. Aslak Hetta var lederen av Kautokeino-opprøret. Og Aslak Hetta ble henrettet. Lars Hetta var for ung til å bli henrettet. Så han havnet på Akershus festning. Der lærte han seg for det første norsk. Og var den første som oversatte Hieronymusdagen igjen, hele Bibelen til samisk. Altså Lars Hetta er den første oversetteren av Bibelen til samisk, i sin helhet. Men han skrev altså ikke bare disse biografiske romanene, og der kommer jeg inn i bildet ettersom jeg snublet over han i sammenheng med et annet prosjekt, og så oppdaget han, han skrev 5-6 bøker som var egentlig helt absurde for meg. Ettersom, hva tenker man, hva får vi i hodet når vi hører DDR, jernteppe? Vi tenker muren, vi tenker Stasi, overvåkning, et folk som ikke kommer seg ut av det lille landet. Men hva gjorde Alfred Otto Schwede? Han skrev reiselitteratur. Reiselitteratur i DDR. Ja, til Sovjetunionen. Nei, om Skandinavia. Om Sverige, om Danmark. Han skrev altså reiselitteratur og han reiste også. Det var altså ikke sånn at han satt og leste og skrev sammen noe. Nei, han reiste. Og det er jo en veldig merkelig sjanger, tekstsort, ville vi sagt i dag, ettersom han hadde helt forskjellige krav som han måtte tilfredsstille. Det ene kravet var sensuren. Altså hvis han bare skrev, å, Sverige, det er drømmelandet, folkens, la oss alle dra til Sverige, så hadde selvsagt sensuren sagt, nei, det går ikke. Og så fikk jeg lese i dag at vi skal ha objekter med oss. Dessverre, jeg kan ikke jonglere, så jeg sånn. Så han måtte jonglere med forskjellige krav. Altså, det her det er sensuren, og det her er leserne som ønsker å reise i hodet selvfølgelig. De vil tilfredsstille sin eksotisme og den store norske, tyske nordlandsbegeistringen. Altså der går han i fotsporene til keiser Wilhelm, helt enkelt. Så han måtte balansere sine tekster, jonglere med forskjellige baller. Det ene var at han skrev, Sverige er ikke noe drømmeland. Ja, vi får bananer der, selvfølgelig, ja, men svenskene betaler vanvittig mye i skatt. De har narkomaner der. Store problemer med narkomaner, og framfor alt, han var, og nå kommer min store retoriske glansnummer i dag, han var en prippenprotestantisk prest. Og nå kommer det neste P, han var utrolig manisk opptatt av pornografi. Pornoblader, det var det aller verste. Det skrev han altså inn, og så kunne han balansere med andre passasjer der han dyrket altså ensomheten og naturbegeistringen i Lappland. Nå har jeg jo bare to hender og kan ikke jonglere. Det er faktisk flere baller som er i luften her, så tenk, må ha litt fantasi her. En annen ball var at han også skrev om møter med andre kristne i for eksempel Sverige, for å vise de kristne i DDR at det finnes solidaritet. Og så smuglet han også inn litt sånn systemkritiske ting. Altså hvis man begynner å grave i de tekstene, så viser det seg at han var veldig opptatt av grenser og grenseoverskridninger. Altså han var veldig opptatt for eksempel av det lestadianske tungetalet.
Og det har med det å gjøre at plutselig blir grensene til subjektet blir sprengt. Noe kommer, en inspirasjon, og det kan man på en måte ganske enkelt lese som en refleks på denne grensedragningen, på denne innmuringen og på det trykket som kommer fra myndighetene. Så dere ser, det er veldig mange baller i luften her. Og det som er så spennende, ingen i Tyskland nyfødtiden kjenner Alfred Otto Schwede. Men denne mannen solgte 1,2 millioner bøker i DDR. I kristne forlag, som var uglesett i DDR, som ikke fikk innpass i de vanlige bokhandlene. Altså det var ikke at man gikk inn, der ligger det en stabel med bøker av Alfred Otto Schwede. Nei, det var bare i kirkene, eller du måtte bestille. Altså du måtte oppsøke de tekstene. Så, nå må jeg snu litt på mitt papir her, for å ikke gå fra konseptet. Og så var det en ball til, som han var veldig bra til å spille på. Det var, hvordan fikk han det til å kunne reise? Altså, han skriver til og med i en nesten uanstendig setning i et brev på 80-tallet. Jeg har ikke lyst å reise. Det går ikke an å si noe sånt i DDR. Han var fedd opp med så mange reiser. Han var en utrolig nettverker. Han skapte seg et nettverk utenfor DDR, i for eksempel den svenske kirken, den norske forfatterforeningen. Han ble invitert. Han sendte bøker som han publiserte til dem. Gave. Skapa motgave. Altså, han ble på en måte litt kjent, og det fører til at man kunde ikke behandle han for røft i DDR. Ettersom det ble man veldig forsiktig mot, at man på 70- og 80-tallet ikke vil fremstå som den store, stygge diktaturulven. Og da var det veldig viktig at man hadde støttespillere i de vestlige landene. Så han oversatte Karsten Alnes sammen med Karsten Alnes på hytta til Karsten Alnes. Det var han utrolig dyktig på til å skape disse forbindelser. Og for å si det med en gang, det finnes andre forfattere som hadde samme privilegier, men de solgte sjelen, de spionerte for Stasi. Det gjorde Schwede ikke. Ja, nå er det nesten et rosenrødt bilde jeg har tegnet av denne merkelige mannen og hans gjerning, og det finnes selvfølgelig også skyggesider. Og han forsyndet seg mot noen av de 10 bud, det må jeg bare si. Ja, det 8. bud er jo vi skal ikke lyve, og det gjorde han. Han fortiet for eksempel for alle at han har vært i Norge som okkupasjonssoldat. Det var en ting som han ikke kunne nevne for noen. Han pyntet på sin egen biografi. I 1939 var han i Sverige, og så ble han tilbakekalt til Tyskland som soldat. Og han omformulerte det. Han ville egentlig emigrere til Sverige. Men det var vel ikke helt sant. Det 7. bud, husker vi det? Ja, du skal ikke stjele. Ja. Men så viser det seg, og det er den protestantiske arbeidsetikken, han hadde et litt vanskelig forhold til sine kilder. For å si det sånn, noen deler av verket er avskrift. Vi kunne ha sagt at han plagierte og en del. Så der er det noen skyggesider, og så kommer kanskje den aller verste synden, og det er ikke det første budet til forfattere. Du skal ikke skrive kjedelig. Jeg kan love dere, disse bøkene, med veldig, veldig, veldig få unntak, er grusomt kjedelige. Altså, nå tar jeg på meg den protestantiske arbeidsetikkens hatt. Det var et herk å komme gjennom disse bøkene. Og her koster en 0,4 øl, hørte jeg, 90 kroner.
Hvis dere går inn på digitale antikvariat i Tyskland, for 90 kroner får dere 4 bøker av Alfred Otto Schwede. Minst. Ettersom han solgte så mye, ingen er interessert i det, og de blir ikke heller... Jeg har ikke skapt noen renaissance. Så vi har det spennende fenomenet her, at verket er helt uleselig, synes jeg. Men fenomenet er utrolig spennende i sine mange fasetter. Og dere får jo ikke stille spørsmål, derfor svarer jeg på et spørsmål helt til slutt. Nei, Schwede er ikke noe pseudonym. Det er hans døpenavn. Alfred Otto Schwede. Takk. Tusen takk til Benedikt som klarte å fortelle så spennende om denne kjedelige forfatteren. Helt utrolig. Sist ut i kveld er Sean Denham, førsteamanuensis ved Arkeologisk museum. Hans tema i dag er en av arkeologiens eller arkeologenes kvaler. Hva kan du gjøre, og hva kan du ikke gjøre med en død kropp i arkeologiens tjeneste, eller for å si det på Sean sitt eget språk, what you can and can't do with a dead body. Her er kveldens siste stand-up. Good evening. You can hear me. I'm going to do this in English, primarily because I'm lazy, but also because I don't know how funny I am in English, but I guarantee you I am not funny in Norwegian. Now, tonight I was going to talk about... I'm an osteologist, an osteoarchaeologist at the museum, and that means I'm a specialist in the analysis of ancient human and animal remains. And I had thought to talk about the ethics of research on ancient human remains and the conflicts that can sometimes arise between researchers and various groups that are affected by that research, religious groups, ethnic minorities, indigenous groups, until a colleague of mine wisely suggested that might be a bit heavy for this evening. And so I wanted to talk to you instead about the excavation of human remains and the issues surrounding that against the backdrop of Stavanger Cathedral and the work that we did there earlier this year, and what that work revealed about the treatment of the dead throughout the cathedral's history and sort of our place in that spectrum. So the immediate question that gets asked when we're talking about the excavation of human remains and is why? Why do it? People get really, really sensitive about it. Now, I remember years ago being in a pub in rural Ireland and nearly got the heck beat out of me by some locals that were really unhappy that we were digging up remains of some monks that had died about 1,500 years ago. And even here in Stavanger, we had people that were really concerned about, why are you doing this? Why are you disturbing their rest? For people, it's a real thing. And of course, the answer is that in archaeology, we never dig things just for the heck of it. You know, there's always a reason behind it. There's always somebody's going to build a road, or somebody's going to build a shopping mall or a parking lot, or something's going to happen that threatens this material and it needs to be protected. And that's our job to do. And this is the same thing here in the cathedral. Now, the work that's going on in the cathedral, this preservation work and this restoration work, has to happen for the good of the building, and it's going to happen no matter what. So our job was to go in and protect things that got and recover things and document materials that got threatened by that work. Let me see where I'm at here. Yeah, now that may sound harsh, this kind of what's going to happen no matter what. But if you look at the history of the treatment of the dead in Stavanger Cathedral, as we've seen in throughout our excavations, there's always been this tension between wanting to show respect for the dead, wanting to take care, but also it's a living building. People are using it.
you, life doesn't stop, right? And so there's this kind of constant balance between, ugh, I really don't want to do that, but we have to do it. And even when they were first building the cathedral, when they first started cutting the trenches for the cathedral 900 years ago, they were already cutting through earlier burials. Couldn't let it stop them. Why? Because by the time you're at the stage of cathedral building where you're digging holes in the ground, it's too late. You're not going to stop building a cathedral because of a couple burials. And we have physical evidence of that. We have, for example, bones that have actually been sort of walled up in the lower foundations of the cathedral. And then it becomes a living building. It's being used. And the great, the good, and the powerful of Stavanger want to be buried in the cathedral. It's a popular place to be buried. And it works for a good while. It's spacious enough initially. But after a while, you start losing a bit of space. It starts to get cramped. Where are you going to bury people? So you start to see these evidence of measures to avoid disturbing earlier burials and wanting to show respect for earlier burials that are disturbed. Thank you very much. Is it obvious my mouth is dry? So, for instance, I'm going to bury my uncle. Well, initially in the cathedral, it's got a stone floor right on dirt. You're going to go in, you lift up the stone slab, you dig your hole, and there you go. But occasionally, somebody goes in to bury their uncle, and they dig up the stone slab, and they dig a hole, and oh, there's somebody there already. What do we do? Well, in some cases, and we have physical evidence of this, they wanted to show respect. They didn't want to just throw the bones away. So they took them, and they put them in a new coffin, and they reburied them. And they found another place for the uncle. Or maybe they put the uncle in that hole, and they found another place for that one. There was even a fine for disturbing earlier burials. So if you dug a hole to bury somebody, and then you disturbed another burial, there was a fine involved in that. So there was this real move to not disturb earlier burials. It was show respect for the dead. Now, the great and the good and the powerful of this world tend to not be bound by things like fines and economic consequences. And so we have the other side of it as well. Brutality. We have evidence of burials just cutting straight through earlier burials with little or no sympathy. So you're going to go, I'm going to go bury my uncle. I take the slab up. I dig the hole. Somebody's legs are right there. I just get rid of them. Just take them out. Throw them out. But somebody's still in the, there's also somebody went in the bottom of the hole. Just put uncle on top of him. Nobody's going to know. It'll be fine. You know, so there's even an attempt to sort of find a middle ground here. We have these very large burial chambers that were dug into the center of the cathedral, 2 meters deep, 10, 20 square meters, huge things. And the construction of these would have disturbed dozens of burials. But perhaps this was actually a way to balance out these two things. So these burial chambers are actually a way of creating more room. So yeah, you make a big burial chamber and you collect all the extra burials that you have around the cathedral and you put them in this communal chamber and you've made more space for everybody else, for all the new burials that are coming in, while still showing respect for the previous dead, right? Now that continues up until about 1801, or until 1801, when it became illegal to bury people inside churches in Norway, and there it sort of lay, so to speak, until mid 1900s, when they decided they want right. I'm sorry, 19th century. I apologize, 19th century, when they decided they wanted to put in a wood floor in the cathedral. And that required digging out probably about up to a meter and a half of dirt from the center of the cathedral. And they, in the process, excavated up to, I think it was around 200 skeletons was the number from the cathedral. Now, what do they do with them? They can't individually rebury 200 skeletons. That's years worth of work. But they do what they can, and they show respect. They gather them all, and they bury them in a communal burial ground outside the cathedral, and eventually they get moved
til Lagårdsveien kyrkegård. And that sounds very respectful. Until you see the other half of the work, the stuff that we uncovered, which is all the bits they left behind, all the bits of bone lying all over the place, that they kind of things that they shoved in the corner because they didn't want to bother. The digging work in and of itself, there's one remarkable skeleton where we had the legs were spaded away and the head was spaded away, but they left the torso. You know, so this weird paradox of we really want to show respect for the dead, but only so much. You know. And the succeeding 160 years was very similar, because about once the wooden floor goes in, you've got this crawl space, which is about a meter and a half high, and it's dark, and it's scary, and it's everything you would imagine a crawl space beneath a cathedral to be. It's also full of little bits of bone all over the place, or was, I should say. And poor workmen that had to go in there for over the course of the 160 years. You had carpenters go in there, you had electricians go in there, and these poor guys are doing their work. And oh, what's that? Oh, geez, skull. Oh, that's a foot bone. Oh my God. And so what do you get? And of course, they're nice guys. They don't want to destroy any material. They certainly don't want to show disrespect. So what we periodically find are little assemblages of bone, sort of put in the corner by workmen, shoved in a little niche in the dry stone walling, so it's out of the way, so I won't step on it, and I won't destroy it. So they got a job to do. We got to put in the electrical work, but we don't want to destroy the dead people to do it, right? We have holes in the ground where some of these guys very sort of ambitiously dug holes in the ground and buried some of this material. There's even one guy. This one poor guy, I can see it right now. He was digging a trench, a small trench. He rips up an arm bone. And I can see the panic in his eyes. First of all, I know he panicked because he stopped digging and he dug no further. And you can see, I can imagine him going, "Oh, geez, what do we do? Just put it back and cover it up, and nobody will see it." And we know it was that way because when he put the arm back, he put it back upside down. You know, this poor guy, he doesn't want to get involved in that. You know? And so that takes us to today and the work that we've most recently done this year. And it's a similar situation. The people that are doing the preservation work and the restoration work on the cathedral, they want what's best for the cathedral. They have respect for Stavanger's history. They have respect for the dead. But they have a job to do, right? And that's where, archaeology comes in. And we're lucky that we live in a time where there are rules and laws and policies that dictate what do you do in this situation. You know, you don't have to be afraid that you rip something up that you shouldn't have, just cover it up. We don't have to do that anymore. And so in this kind of 900-year process of dealing with the dead, in and around Stavanger Cathedral, we're at sort of that one stage. It's not the end because it's going to go on, but we're at a late stage in the process, and we finally have procedures to care for the dead and show respect. Almost, because there's always a but. And here's where we're going to introduce you to a quirk in Norwegian cultural heritage law, and it's the year 1537, the Reformation in Norway. And that is the year that defines what is and is not protected cultural heritage. So if it's older than 1537, it's very, very important. It needs to go to a museum, needs to be studied. If it's younger than 1537, not so much. So you're going to be digging in your garden this weekend. And I know you have a garden, maybe. And you're going to come up with a skull. Can happen. Happened in Stavanger a couple of years ago. And if that skull is from somebody that died in 1400 or 1500 or 1536, I'm going to come to your house. I'm going to take that skull and I'm going to take it back to the museum with me, and I'm going to put it in storage and we're going to study it, and it's going to be very, very important. But if it's a skull of somebody that died in 1538 or 1600 or 1700, you can do whatever you want with it.
There's not a single law or rule that can tell you what to do with it. If you want to do a make a Halloween decoration out of it, have at it. You want to make it into a lamp and put it in your front window? I can't stop you. Don't, by the way. Terrible idea. But you could, right? But the problem with this material that's unprotected now is that since it's unprotected, there's no home for it. Nobody has the legal responsibility to look after it, right? And the problem that arises with all this material that we dug up in the cathedral, and it's a lot more than we expected, a lot more than my employers expected, is that most of it seems to fall into that category, right? So what do we do with it? Nobody has the legal responsibility to look after it, and curating things in a museum costs money. It takes space and takes time. And quite often, with this type of material, people don't want to invest any of those things, right? So what do? You can rebury it. In some countries, that's required, not here. And it's also logistically difficult. It's never quite as easy as it sounds. It's not just a matter of finding a field and digging a hole in the ground. And also, with the reburial, you lose the potential to learn from the material. Apart from the silliness of digging it out of one hole only to put it into another hole, which seems absurd, you lose the potential for learning from the material. Now, we're going to go back to this year, 1537. One of the arguments for that existing and that... And the stuff material younger than that being not needing to be protected is that as we get to closer to modern times, we have better and better historical evidence, and therefore we need to rely less upon the archaeological data to understand past societies. Now, whether or not you buy that, and most archaeologists don't, when you're dealing with human remains, it's a unique situation, because as technology progresses, and particularly our ability to extract and analyze ancient DNA, the questions we can ask of these remains become more and more specific, and the relevance to modern society becomes greater and greater. So you can look at things like the spread of inherited genetic conditions. You can look at the spread of disease in recent time in a very precise method. So then the saving this stuff becomes advantageous, irrespective of sort of the bureaucratic details of who does and who does not have the responsibility of looking after it. And fortunately, my betters at the museum, and there are many, had the foresight to say very early on in this process, no, we're going to take care of that stuff. We're going to invest the time, we're going to invest the resources to protect this and curate it so that we can learn from it. In the future, didn't have to be that way, but luckily we had some very forward-thinking people. Unfortunately, it's not the case everywhere in Norway. So we have a lot of this type of material just get reburied. But within this specific context, looking at this entire sort of 900-year history of dealing with the dead in Stavanger Cathedral, we've finally reached a point, I think, where you actually have a responsible management of the dead in the cathedral. And hopefully, sort of the care that we're showing in having documented and recovered the material, the care we're showing in storing the material, and the care we're showing in learning from the material will be an example for our colleagues around the country. So thank you very much. I don't know if I had a point, but it was a story. Det var et veldig interessant bidrag i diskussionen om restaurering av domkirken og tar opp problemstillinger som kanskje ikke noen av oss har tenkt noe særlig over. Dette var kveldens siste stand-up. Det betyr at det ikke mer forskerstand-up før til neste år. Så jeg vil takke forskerne, jeg vil takke publikum, og jeg vil takke komiteen.
som har satt i sammen to veldig spennende kvelder. Og så vil jeg oppfordre dere som her til å snakke fint om forskerstandup, sånn at til neste år så det fullt hus to eller kanskje tre kvelder på rad. Og så vil jeg også at forskerne som har snakket her skal inspirere sine kolleger, andre forskere, til å komme her og fortelle hva de holder på med. For dette har vært en kunnskapsfest, og det stedet for oss som vil være oppdatert. Ha en fortsatt fin kveld. Ja, du får ikke min. Det ikke helt søt, Anna. Jeg skal bare takke deg. Elbjørg, for ja? At du stille på dette nok en gang. Ja, tusen takk. Veldig kjekt. Dette hvor mange år har du vært om dette? Husker det ikke. Nei, det er veldig mange år. Og vi håper at vi ser deg igjen her til neste. Ja, det håper jeg også. Ja, takk skal du ha. Ha det godt.